Hva er egentlig hvem som meldte meg på i det, Ole? Jeg har en venn som gjorde det før meg. Så nå er jeg noe her. Nei, jeg synes ikke at jeg er så flink. Sånn helt ærlig, men ja. Nei, altså, det er jo artig å holde på med musikk og sånt. Og det er jo bare... Altså, det er jo en sjanse for å ta det videre. Vi er en familie på 6. Det er ingen i familien min som vet at jeg er her en gang. Da slipper jeg det her. Ja, lykke til, og, eller ring meg når du er ferdig, og ikke sant? Jeg er så spent, og så videre. Så jeg valgte å holde det for meg selv at jeg er. Jeg tror ikke det er så veldig ille. Altså, det er jo bare 4 mennesker, de kan ikke gjøre noe, alt på seg, annet enn at de kan gi det et nei eller et ja. Ja, det er 3. Hva sier du? Det er 3, tror jeg. Ja, det er bare 3, ja. Vet du hvem dommeren er? Det er vel han Tix. Og så er det han Kort, han Greven. Ja, nei, han er ikke med. Ok, nei, da vet jeg faktisk ikke. Hei! Hallo! Hei! Hei, Sand! Jeg heter Emil. Jeg er 21 år, og så kommer jeg fra en liten plass på en ganske stor øy utenfor Tromsø, som heter Senja, og den plassen heter Silsand, der jeg bor. Emil kom ikke her for å kødde han, altså. Nei. Ikke noe tid for noe tull. Hva er det du skal synge for noe? Jeg skal spille en sang som heter «Livet må ha noe mer». Riktig. Den er nordnorsk, og den handler rett og slett om at uansett hvor bra du har det, og uansett hvor mye du har i livet, så vil du bestandig ha noe mer. Har du det bra nå, eller Emil? Jeg har det bra nå. Ja, det er bra. Da venter vi på å høre deg synge, og håper på at vi også føler bra ting når du er ferdig. Jeg ser for sjelden på skyene. La vinden vise meg hvor pusten bær. Søk ly blant husene i byen. Livet må ha noe mer å kunne by på enn det. Sola står opp når jeg legger meg. Noen er på vei på jobb, men jeg er ikke kommet meg i seng. Trekk fra gardinene og vekk meg. Livet må ha noe mer å kunne by på enn det. Og var det pengene det skorte på, eller gjenstander og frihet? Og var det vennene telte på, eller mening og tilhørighet? Ja, livet må ha noe mer å kunne by på enn det. Tusen takk skal du ha, Emil. Vær så god. Du er en veldig sunn og god påminnelse på hva man ofte kan glemme i dette her som vi driver og holder på med. Og det du byr på er substans. Jeg skjønner hvorfor du bare ikke ville prate. Du prater piss, ikke sant? Og komme her og gjøre det du vet og du kjenner i ditt hjerte. Du har å tilby til det norske folk, og du har en nydelig stemme, altså. Takk skal du ha. Det er så deilig å få bevis på at lavmælt og rolig også kan ha veldig høy kvalitet. Så takk for det. Ja, du får ikke tikk til å gråte på TV. Men! Snakker du om deg selv i tredje person da? Det gjør jeg så absolutt. Men du får tikk på veldig, veldig fine tanker. Takk skal du ha. Da stemmer vi. Jeg er ikke noe tvil om, Emil, at du har mye å by på. Så ja fra meg. Takk skal du ha. Ja fra meg. Ja! Kom hit da. Sender jeg bort. Takk skal du ha. Veldig bra jobba, altså. Takk skal du ha. Ha det bra. Takk skal du ha. Tusen takk, Emil. Ha det bra. Ha det. Ha en fin dag. I like måte. Takk skal du ha. Var han 3 meter høyere når han gikk ut? 3 meter høyere. Tror du det, eller? Fett. Nei, det var jo veldig artig. De likte jo veldig godt sangen min, eller den sangen jeg sang. Nei, det der var så fint.
Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du. Ellers kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer. Men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.